Was? Hey, ja, aber das Liebproblem. Was? Was? Ich bin ranker than Cat. Corporal. Okay. Corporal Butzos! Mark 2. Yeah. Okay, so. Ja, Private Harry Potter. Was war das? Was? Okay, hvordan gjorde du det? E for stealth kill. E? Bruker E. Ja, E for stealth kill. Der var det. Ok. Nå hører han ikke at jeg sprayer han med maleringeværet mitt. Hva var det? Se da. Det står en fyr. Å, det var der jeg ble sett siste set. Jeg trodde at det var en fyr. Ah, der han. God! What? Hva var det du sa? Han kan være død, eller? Daka, liten. Vent! Du glemte den! Nei! Faen! Fakt at du bare løper rett bort til noe og plukker den opp. Planen var det. En gang. Nei, men han var min beste venn! Nei, det er ikke det for meg. Det var sånn... Det så så dumt! Jeg synes jeg meg ikke det milde gikk ille. Og så skjøyte han akkurat når jeg skulle prøve å gjøre det. Men det funket ikke godt. Nei, men faen da! Åh! Faen, du skrette meg! Igjen? Hva er det du har gjort da? Ja, du får fortjene det der. Oh! Faen! Jeg grenade shot? Jeg skjøyte han i grunn når han kastet granat. Jeg er ødelag for sent. Jeg tar kamera. Det funker jo fint å bare skyte, altså! Nei! Hva var det? Åh, best. Tilbake til jobben. Du kastet på meg, du! Det gjør jeg ikke. Jeg kastet på kamera som spretter dem til siden. Au! Gjorde vondt! Ja, det gjør det! Jeg kastet på eksplosive boksen. What? Jeg var ikke så langt opp dit, da! Ha, seik. Faen, jeg rakk det ikke. Hehehe, snakker sånn. Kjør fra deg. Hvorfor er det jeg som sitter i båten da? Hva faen, det kommer en bil. Nei. Forsett, du får skyte imot den på bilen. Eller kaste granat, det funker det jo. Jeg vet ikke hva jeg gjør. This guy! Nei, men faen da! Nei, han var min beste venn! En som er nord. Mhm. Nord-nordøst. Mhm. Og øst. Mhm. And then... And then hold this! Tok du å skudde av alle lysene her, da? Han ligger her? Han ligger her for meg. Han ligger her for meg. Hå! You motherfucker. Jeg fant ut en ting, jeg! Hva da? Hvis du skyter granater som er på lik, og folk generelt, så sprenger det. Ah. Nå
Men han er jo her et sted. Ja, bak der, oppå der. Åh! take two! Jeg feilet. Yeah. Wow! Hva var det? Hva faen var det? Det der var ikke oss. Nei. Og mine. Takk! Jeg vil bare være sikker. Aktungminen! Står det mine på den? Åh, er det flere miner her, eller? Jeg skal sjekke. Ja! Jeg vet ikke, men ingen la merke til at jeg ser på den. Åh, fy faen, du skratt. For jeg rekna opp akkurat det du gjorde der. Det blir ikke du forvirra. Forvirra. Du er litt forstyrra, men du blir ikke forvirra. Du er forstyrra, takk da. Nå er det ikke noe problem mer. Nei, kom igjen da! Hva? Hva skjedde med kroppen hans? Han dukket. Nei, så dukket han! Åh, din pikk! Nei, han har snipe! Å, herregud, altså. Å, herregud, du er udugelig. Å, kom igjen. Yay! Da lar jeg rank opp. Hva er det her for noe? En jævla pantetorm? Jeg tror det er vi skal sprenge den eller sånt. Det er kanskje det som er... Ja, jeg tror ikke du burde gå bort til den, altså. Jeg sa ikke gå bort til den! Er det en nade? Du kunne ikke treffe litt hardere, da! Du har ikke sett meg, altså. På deg eller... På deg eller på den? Den! Det er en plan for å ødelagte den her, så det fikk jeg. TNT? Ja. Hva faen? Ligger den som bare retter seg inn. Jeg bare så den kan bare gå rett på trynet mitt. Åh, fy faen! Well then! Men hvis den er for langt unna, så mister jo kula farta si, altså. Han er ikke langt unna. Det er fordi jeg har fått merke på den hele tiden, og plutselig så var den ikke oransje eller... Åh, fy faen, du kjente meg! Stop it! Var det dobbelt? Det var dobbelt! Ja! Var det dobbelt? Det var dobbelt! Fuck it. Det er jo litt merkelig, for det synes jeg, de er jo helt gule, og de er ikke akkurat i Asia. Fy faen, den der skrevet er like på deg. Jeg står liksom her, eller jeg sitter her og ser på gasskannet, så plutselig hører jeg en eksplosjon, og ser at det blir flasher. Når det er du, sier du. Faen! Det var langt unna! Da timer du den, eller? Fuck! Nope, for jeg finner ikke ut hvor jeg skal skyte den jævla tanken, da. Hva var det? Fuck, jeg skremte meg. For tanken så på meg! Hva gjorde du? Jeg plantet en mine. Gjør sånn, da! Gjør sånn her, da. Har du markering på det der? Det er rød greie foran på den.
Gunnar er der fortsatt! Gunnar er der fortsatt! Åh, glemt å si det. Det går fint. For, ja, så bestemmer jeg meg, Michelle, hun så... Søtt! Vi har jo gått forbi hverandre! Hei! Du er ferdig med det rommet! Jeg håper jeg treffer. Jeg vil ikke ta en meg. Jeg vet. Du tok en meg! Fans. Et fellet. Vent, hvor er det jeg gjør da? Jeg mente å gjøre det der. Faen, hvor mange er oppe der da? Faen, tar jeg! Åh! Helle! What's up? Oi, det kommer den! Vent, ting her. Ja. Vent, kan vi kaste stein? Do it! Det skjer ikke noe! Nå! Nei! Hæ? Se på. Dør, trenger du litt hjelp? Jeg er litt fast. Unnskyld, sør. Mein Gott, er atmet nicht. Vil du høre om vår frelser? Balleknuseren? Nettekniker? Han lever. Faen. Hjemme seg. Den går jo an, da, siden jeg tar damage, liksom. Nei, du får bare ikon om at du tar damage. Ikke noe mer. Ah. Får du kutte ut, da? Nei. Hva, sør? Jeg bomma! Ja, what the fuck? I hate you. God snakk, bare. Vent! Jeg lurer ofte med land når du ser ikke, altså. Nei, jeg trenger. Au! Faen! Jeg kunne hoppe over alle stegene, så jeg falt på skallen med noe jævlig. Ja, det samme gjorde jeg. Akkurat hilt opp og sånn. Har du sett? Hvorfor så jeg ikke noen av dem? Ja, hva gjør du gjort nå? Det kom en fyr til meg! Nei, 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 nei! Så drep han! Ja, men han begynte å medde seg, hva faen? Jeg trykket F i stedet for E for å knife han, liksom, og så begynte jeg å medde. For the sun, the tide, the sky. Der, ja. Nei. Ja, se! Åh, så sad. Hei, rank up. Jeg prøvde en gang. Pass på, pass på, pass på. I took cover! Det er bra. Får du faktisk bare ikke meg, da. Men, er det ikke kjederøkning, da? Åh, faen! Det blir et big boom. Hva? Jeg avhørte det jo! Jeg følte ikke om jeg finner å bytte av noen ting. Jeg fikk dobbelt kill. Nice. Nå må du se kombos ut derfra nå. Ja, løp da. Dør liksom. Men jeg løp! Ja. Det kommer ikke ut. Ikke løp. Hvorfor gjør du det? Hvorfor gjør du det? Jeg skal dekke, ikke bilen! Hvorfor gjør du det? Dekker jeg ikke en del av kroppen. Hvorfor kester du? Jo, han er sikkert under bordet. Kommer fra
Ja, en gang til. Ja, du vet jo, ramma må jo også eksplodere av en eller annen grunn. Ah, ok. Ah, ok, hva skjer, hva skjer, hva skjer? Det er kjøttet så greit, takk. Ja, det er det vi skal også, ja. Ja. Hva faen er det derfor jeg gjorde, da?